Vi får røyna vi hese gøvlen ut i mikrofonen. Alt det best at det hunker i øyren og så løsne. Jeg kan slippe fra at halvtiden større i håndene. Jeg har skriva alt nyer i Herrens hjelp. Til alle disse bøttene og alle den kærlagen og alt det man renner i middelen og være nekja foreldre og møyne for det skulle jeg som dere til. Så leis ferdagsmorgon. Det nekkur kvöldaist. Det var sikna. Det var sikna kom ut til. Ofta har jeg ikke eisen voksen, nu må jeg færa av mannslev og i selekte år. Det har ofta sagt. Først eneste år, flere år. Nu man der. Jeg løy på stedet der. Jeg har en heila tale nye skriva. Jeg har eisen tid til okkur vi å vise. Det er gjerne suttjes av bøkjen som vi ofta med tåsen om alles haman, reisdag, liv, lys og hendingarna. Alt dette kunne de få eisen vidt om, og meire dypt at han var, da det høvet til å fære, sint langkur. Vi en parste hesson. Nå må jeg klare meg eisen tidlig etter at tøyen kommer over hilden. Her. Så eisen. Og det første versen er å sjå om de hese som standa i Salma 111. Og så som er det her som eisen binder opp og sammen. Og jeg har nekvers. Jeg har helt nekvers. Jeg vant ikke jeg vil lese alt, men vi får lese nekv. Og vi har sett hver Herren kan du leie en og i ødlen hese som man sitter i. Og de kjenner sånn du begynner støva, og utan å fære alle døpene bak nå, så vidt det at de har en av sin krabba i høtten. Han bliven sånn og støtt som han var brunnelig, jeg finner ikke vite om alt det vakser, eller en pastor, eller kniglene færne sammen, eller kvæten og akkurat eiter. Kjem an på hvem lakna inn og spyrje. Men støvan, hon sjåvandet han, at det eiter viker, det har vi eisen hørst. Men en har så sagt, jeg får kanskje maner om hele varen som jeg nå begynner å takke skal gjøre nækka, det eiter 20% takk til. Så det er det mest jævlige av bakgrunnen. Og hva er leikloderen til å renne rundt og sette punktum om alt det her. Hver år kom til bøyen i Danmark og annet, jeg skulle leise det så, men det første versene her sier så leis. Halleluja! Jeg vil Herren og lova av ødlom hjärsta. Her rattviser koma saman av fundet. Mykje er Herrens versk, Jøkken hoksa etter ødlom sin og malum, hatig og dørd virskan hans, æver stendur rattviser hans. Og her sitter vi da funnet i det, vi einom blanda og samai. Atler hava okkur reista. Som vi nekka som sitter djupt og flytter stitje til det sett av utvarer. Ærer hava okkur som kanskje sett, men skal temjas av synder, skal lesas og djøpna synder. Og ærer hava kanskje ikke. Og sier vi nekka spørningen, og vilja skilja, og vilja fæta. Og min bønn særlig for det, at du skal sutja ved kvöld. Du er ikke større enn Kristus Jesus sjálfur, han dyr med det litt. Havast, en maver stender i deg er sjukur. Han ikke liva for kone og bøttsyn og mer nekka anna. Han gledes eisen møllagen å møte Jesus. Du reis ikke deg. Løyver med Kristus deg er vinninger, det satt. Og det nekka man kan ha viser som gjør at det blir til at livet i fralse. Og ikke stora for nøkron. Og ha det innanifra og ta fløymer ut og ta avskar alt. Men hvert så rattvis i Guds? Hvert det rett lete? Hetta som at jeg kjenner at jeg som kristen Da jeg gjør sjukur og fikk å vite om alt som hendte i min liv og hver man var statter, så kom det her viktige spørningene. Er så synd? En av de aller viktigste. Hetta det i versene som de leier du må si sjálfur. Og til man skulle bleie alt opp for å kunne lese det ganske. Og det som man må lese det. Munnen fører til jeg lindet til å blande det sammen, så må jeg blande lese. Her bøyene til han mannen, og kan leikul han har finnes å gjøre, han som gifter, han som har kone sin liv. Og vi kunne ta som undergivning i oppgaver først av synen, og ta som Kristus selv med reisen undergivet ferdig i himmelen. Og det finnes jo noe som leikul har falt. Det leser vel i Korint. Det er veldig ærefer. Han taler med reisen finne av netten, hvis jeg vil finne noe sagt med. Men hva er for mer å vite? Tid, menn, elsker koner tikkerne. Løyga som eisne Kristus elskar kyrkjeli og gav seg sjálvan fyrir til, så at han kunne halka til, vi at rensa til i vattenbein og i årene. Til tess at han sjálfur kunne leie kyrkjeli framfor seg i dørd, utan plett eller rukko, eller neka tøyløygon. Men så at det kunne være heilagt og løytalest,
Såleis eia mennene at elska koner synar, ens og syni egn og lika. Han som elskar koner synar elskar seg sjálvan. Og såleis vil jeg tåse om at mæveren i samme etterskapet som Kristus skal elska koner synar. Leggja sitt liv nye for henne. Vask henne i årene, i vattenbeina. Gjev henne alt som hon eier, så at hon eisen kan veksa. Vi dør det bakleika. Og vi kunne sutja verskots i henne. Slepp i et her ikke meira. Det er veldig avlet. Og det er min største bønn, så blir vi rett til å kåne min og elske henne. Sagt med det så om oppaldingen av bønnen. Og vi leser om hvordan mæren skal fære fra konesynet, og mæversynet halda seg til konesynet. Her stemte en større leidloder til mannen, så vi kunne lese nekværa sen vi Kolossebrano. Vi kunne leise færne Patsbrev, tidsimes vi her. Til nekva sen som bønnen her, det er tydelig greit at du, mæveren, ja, du kallar det kanskje et hødd, men hver gjørs du anna enn leggja tvitt liv nye fyre kone tøyne i eisen. Og elsker henne så at ødel mersker til at ungen anna kjenner fram og løyve tøyne. Vi er sin tjuna banden. Er du som Kristus er i fyrt her? Han som du synger om, hon som du prysar. Veist du av at du slipper dette, og du kanst dette, og du hender fram og kjallat. Ta seg sjukk at hon skal gjøre fyre til og alt annet. Hvem leiklo kvinnan hever. Til nek verker så stendur en kvinna. Det er ikke det som er evnebein. Evne ikke at her er sjolv offren. Evne ikke at her er leggja til nyer. Så hatt var et av evnen som jeg måtte bæra framfor god. Hva gjør jeg om jeg ikke vil verand? Jeg fikk fram med kjærligheten å finne menn til mine bønn. Skulle det hendt seg at mitt liv er klippt. Og så var det reisende menn som kunne komme inn og gjøre livet som skal gjøres. Og ta hjelp når man finner i høypa til alle stedet fra. Av alle gaver man finner, av alle hjelp. Bare i det når vi kom ut til bare, var en stor matkur utenfor i tunnen, en fyr, fra øren folk som kom, og 84 djeva. Og så var det opplever man kærlega gods omstøven, som og eisne rettelig trobar. Sjalt om vi kvønn einast at det, og i vøvnene som Paulus selv har sagt, ber vi om grøying og løyv, lekkløyv. At vi kan stunde så at vi færre til Korint atter, jeg vil si ofte om lille versene, jeg hadde ikke lyst til så jeg leser det nå, 2. Korint, kapittel 1, vers 3-11. Det er godt å færre her, da det er snudd. Og i Danmark kom man i samband med nekfall som trøst av. Jeg har fortalt om alles, jeg får ikke si alle sønner bare nå, men da fikk jeg så bøtjene her, av kvitsen og den, 2 mann av den, og han søvende seg sjålene særlig, filmer på at du ikke måtte nækka stendra nett når de kunne høre alle til søvnene. Her er altså ikke dit et fax, nei, jeg sier et fax, et bunte, et kveite som er heavy opp. Det er eisen tesjen på opphevjan fra deg med landa, nekka som eisen er bøydes, i nekva jødska mynter, og her er en fin, gång og fitt kvinna som kallas alle sammen. Attas er hun i første klaven og i første bakgrunn. Og jeg steg blir lys, verset og Jesaja kapittel 3, Arise, shine, for your light has come. Ljóset er kommet. Og hva henter tar man opplever møtstøva, møtgångt. Vi kunne ha sagt forfylking hver den understøva. Vi kunne eisen oppleve i ødlomhet som fotla for sorg og Jesus Kristus. Og så knapt jeg kan han dette eisen. Og jeg opplevde ikke en løt og et knappene, brøttes alt og så tørde jeg alt. Det var nekka som var hent i meg, så det snarere ta i som min jeg var åpna i, og jeg finner ikke mine tunga eisen atter, og før parstvis kom atter. Det er en prosess i ødlomhet sånn her. Det skal jo være størst edge ur hødene. Men jeg fikk drivet til å fære og tåse i ånder om henne samme Jesus. Henne samme som er sanner. Og vi vet å kunne fære inn et truvir i årene og kanna i hvers mån alt er varst i den idé av at det er ikke brøtt annet enn at det er vel av sin sjolver. Og tror man tøy, og veit man det satt, det er mest til det for en. Onker åkne tid, onker verskrudig, onker andre er en granskar, onker andre er en handverskar. Vi har økt rønt imisting, som vi har kanskje ikke lyset så nek, men vi har finnet en sannleika som sier det noe. Og ut fra økken hesson, så lever vi et avvist liv, og vi gjør etter tøy. Og vi får frukt ifra tøy. Og vi så han i gjør det, vi vanta
Så långt som jeg sa jeg nere i hjørnet her, og regnet kommer og solen strålar, så får jeg nok ord at det gjør. Men vi året godt som vi sier sannleik, så vi bare her inn i ordet harst. Inn i møtesalen, eller tar vi ha den rette personen som kommer fram via vidjan, nu kan det tås harst, jeg vet at han tømmer høyre meg. Eller heva vi samme dirve, eller jeg skulle sagt, større dirve, for året gods nek andre tynnløyve. At du vil ferdig ut og sagt at hver som helst, nær som helst, i fri kvøyne som helst, jeg tar kunne kosta deg alt til det. Til det gjør det for Paulus. Og da han gjør det til, så fører han ta falslærerne fram og gjør det sammen. Sjån det gjør det galt av eisen, det er sikkert god fire. Til det er herlig seg vøkre bøyblige som gjør det varmet. Men ødel rakna vi til det så en mann gjør det til som er kattlet god i ham. Og hette kattlet til tog, og her sier det til ham, og trusje til ham. For så gjør det til ham. For så rakna vi, for å være verlet for til ham. Sier til til trusje til ham. Og i Petersbrevnen, da var det sagt, vi tar at hans godomlige måter har vi givet okken alt det. Jeg hadde sagt med Petersbrev, vi er i kapitel 1, vi får resten i kapitel 2 og 3, så vil jeg blei her til så det var for meg. Så vers 3 i kapitel 1, vi tar at hans godomlige måter har vi givet okken alt det som høyre til løvs og godsøtta, vi kunnlegger om han som kallar okken vi sin egn og dørd og kraft. Og vi taimon har vi givet okken til største og døyraste lyfte, for at tid vi taimon skulle være ferlager og i godomlige natturo, ta vi til kommas undan spittlingen i heimon som stendtes av gjerndom. Så tar vi komma at kjenne om Kristus. Vi taker hendan kunnleikan, hessa vitana til okkara, som merker til en utjan løvsått her og i gjerden til hendan heim være vreka og kasta bort. Derfor koster okkur alt. Vi sier kanskje at jeg hittir ikke etter nøkron. Ja, men funkt. Lett en telefon ganger rundt, lett en kanna. Hva du blir brukt til? Du er ikke fjalla. Eller du sier kanskje, nei, jeg har aldri stålet nekker fra nøkron. Jeg har ikke tidser fra nøkron. Jesu navn lov det. Ja, men finnes det slag. Lett omkring færre jøkken og savne ikke det. Færre jøkken og bøkene. Færre jøkken og filmene. Kanskje du har ikke en eller annen tanke med den øren personen. Men hvordan hoksa du, og ta jo ikke særlig hoksa, utan han hinn ene som skal eita seg bygge ut her, heila rande. Hva sier vi, og hva gjør vi? Men tar vi kjenner Kristus, og vi vil honom få lyfte til livet et nytt liv, et kristelig liv. Her er ikke skjera fjalla. Til vi lever i ljøsen, og ljøsen er det alt som er okkara. Hva har vi det var vensje fire? Han eier okkara, og hver dag var i nøye, hver dag var i miskunn. Og her har Peter lov okkara at dette skal være så. Han sier av oss ting som skulle hente med landa, at vi skulle syna dygd, vi skulle syna skinsene, vi skulle ha et avhald, tålmål, vi skulle ha godsøtta, en øtte, en fyring. Alt dette er å være tjåkken og eikjenne okken. Tøy vi brøver kærleika og syna kærleika, og vi kunne klemma, og vi kunne halte om hverandre Guds kærleika, og vi kunne fære vel med det neste okkar, og vi kunne gjøre godt. Ta i dette tekjen om at andre Guds bor i okken, og vers Kristusens i byrju i okken. Ta han kommer i okken så kraften til stedet at livet et liv i rettlete. En avlega fra vers 8. Til at ta etter å finne at jeg tenker om at jeg tenker til, ta lete at jeg ikke vil yrkesleiser, enn til å frukta leiser i vujande kunnleggene om varen Herre Jesus Kristus. Så sier at du kjenner han, så høyrer han til, men at suttja til å suttja en vanlig og verslig mann som lever ens og en hver andre. Det er dobbelmoraliteter. Til møtsøkken. Til skajlagt. Til falsklagt. Det er ikke deres. Det kristne liv er et liv her er ivergivelse. Her er et liv som har lagt alt nyer. Her er et liv her frukten er gav å komme til. Og alle skulle vite av til å kjenne det. Og vi kommer si at vi er føringer til vist. En tjell som er valsiknet av Guds nage. Og er det nek verker vi kunne så gjøre noen om oss, neste time som ikke trygg var Jesus. Men hvert er ei kjenner til til kristna. Han kjenner Jesus. Trygg meg. Det er sast. Det er mestest. Jeg kjenner engang av det. Det er en vøker blomma som prøyer alle marsjene.
Det han som vill renna till, skriva till, möta upp tja. Det vill hälsa. Det vill sucha Jesus själva. Det kvör större sucha än Jesus själva. Och det han sass och inte kristna för närmaste det. Det är det kristna liv. Och hickar du efter härliga filmen som ger bort ur det som heim vill täcka alla synd för att ge att här nögt och nögt synd i vanna. Nej, du køyrer hatta bort i Jesu namn. Hickar du efter öron och sömnen tillfälliga vattens läv. Jag kan inte säga åren nektigheter. Men nu får jag kanske utan det så vill halta med sin rätt. Du ska inte göra nökna hessa slag. Det ska køyras bort i Jesu namn. Och du kanske ser en person att här som inte är jätte. Det lever i mitt liv. Ja, men låt oss inte fruktna till liv. Hvordan degver ikke kommet fram med et mye ståle og sagt at det her har vi gjort. Så vet jeg om liv hans er annan alt at det hender ikke. Og at det blir til. Personer som har alle mulige innskip til næsta som hva det skal gjøre mot seg i stedet for å kaste seg nye i en mjøkleika og sige til at nøye er kommet fram. Til at nøye er kommet fram. Og få jeg givet nøkker nekka, altså ikke. Jeg er en lille dronker i samme vei. Jeg finner ikke alle nøye som Bibelen tåser om. Og hun har sendt meg i Jesu navn. Og så løsner skal utvelgingen være først. Ta de gjør dette, skulle til ikke ha nøkron sin snava. Til så løs skulle til ikke noen ryslever av etter inngenger til Herre frelsere vårs. Jesu Krists evige rydg. En forstøyd fire at du kallar det kristna er at dette er en sannhet kjatter. At det er sass kjatter. Og er det som det brygger så godt. Så er det rett og sted. Hvor skulle vi ikke åkte det som det brygger i? Akkurat det skumpa i til de sånne versene som alltid har steget, har alltid vært sånn. Og vi kan ikke skumpa det bort, det er stand der. At jeg steget her i tusentals år. Det kan man stand her til Kristus Jesus kjenner selv rett. Så hva gjør vi? Vi leser og gjør. Peter tar seg om at det her er avværingen om revsing til Herre som ikke gjør det. Gamle profeter og er i røyne å komme og sige det er et og annet. Det er følt skal komme eisene. Sagt min kapittel leser vi eisene i søsta og stedet vi har gjølt og borsrur Paulus. Det har jeg ikke litt av mer. Men det stender at det er en avvise bådskap for dere som er siden, som vi må skulle lyst etter. Fra vers 4 i kapittel 2, her stender «Tøy er så satt som god ikke eide engelen, ta der synda av, men startet her med nyer i avgrundene og settet her i myskoshettle av være værhalde til døms. Og så satt han ikke eide hinn og fått med heimen, men varvveit i nøva, rattfyrre åra, sjålen 8. Ta han lett flåene komme i en heim av godlesom, og brente stegene, sjødene og gomorre til øsko, og dømte det her til øyngar, og sette det til fyrdømme fyrt heimen, som i framtøyne ville liva i godlesom. Altså det som i framtøyne ville da, ikke bare det som er nutøyne. Vers 6. Og han bjerga henne rattvisa lott, som lettes vid han er lykkelige lønnein, som hese godlese luta. Til at hesen rattvise næver som bo i middelen herra, puntes det fra deg i sin rattvise sal, at han lovleise verskon, som han sa og hørte. Så veit Herren av bjerga teimon i øttaskod, ut ur fresting, men a halda hinom øtt, og rattvise, som er kommet under løsing, og i værhalde til dømadags. Og mest heim som gengar til holden i øvrennom avgjendum og hira ikkje herradømme. Her steger vi lykka. Så har vi tås om at Herren God tekur enta englar og vi regne og elde åtte gamle heimen alt etter syne rattvise. Alt etter syne støye som han setter alt til. Vi tar skapene sottmannen som er det største døme om en herrenda bådskap. Her om en syndar, så skal man dødja han det. Og hva er Herren? Vi kommer til den viktige bådskapen. Han var lenge med oss, og han kladde deg. Og han sendte deg ut til luft og lunch. Det finner deg at det gjør det. Men det døde jo ikke han der til syndar. Alla mine gjør noen gamle som er til skapene søvne, så var det en bådskaper. Jeg synden i en mann med drepen. Og da kom deg i vidt høy. Og nå er det beste døme til regne kom, og heimene var rødt etter rettvisgods. Sakne kom Moselev, en 30 lover, var her, og leik, kunne vi sagt, som kravde deg, men alt annet kravde her dømer. Nå tæt jeg og sitere en par steiner til alle, jeg hørte her 4. Og nødt som at det her har vi så sånn det droppsøvn av sjølva som eisen kan drepa, men i botten grunn
så har vi finnet en største påskap om lengkmø. Men vi har rattviskjensla, rattvises krav, og vi har lengkmø. Og her vil vi også om dette følge, at de som vil til liv i godløse finner en deia dømt at her tegnen. Men hine som øttas god, som lott, og Leo hadde pyno av suttja åndersynda. Pyno av suttja synd i middelen følge som han boe. Han var varveiter, han var bjergar. For jeg kjensla sier til vidt at du hikker etter neste tid. Da du først ut i bygda veslene. Da du først i vesle sjølver. Hver støv er ui, og hver side du vi, og hver best du på. Og alt dette sværer spørningen om dømmen at du stender framfor god til han skal dømme til. Jesus er sånne som var rattlende og sømlige i hesson førre. Der var frekjer, sjálfgæver som er noe etter vers 28 enden. Og der fyrnes ikke for å spotte dørdarmåtter. Der høtt og nek som der bøyler seg sjálvun og lødde det fram, kunne vi sagt. Men han til enklar som er større der i måtte og meg, ikke bare framfor herren kan spottende det om lødde dem, men heser, ens og vidløs djør, som samsværende syne nåttere, er født til å være veit og driven. Her skulle jeg tog etter spottet det som de ikke kjenner, einast tynast, ens og hine være tynd, og få oss såleis øret for løn. Så her vi tås om hukkboren 18, og hva mån man jo er i ved fyres og synd, hva man gjør vittur, og hva man gjør i for gode. Under dømer å komme fram siden om Biliam, profeteren, som var skulle bya illt i Israelsfall, som var vei inn i Israelsland, og Gud brukte en asna til å stekke honom foran av leire. Et asna som ikke eier kunne tåse, men vilja å tåse. Og så er det Gud lovtakende i alle støvene lykke til enda. Hva mån er han til han jo i min livet? Så ofte har jeg bygget om fyrtjøring for synd i min livet. Kanskje alle det synd som ikke vet om. Hva mån er mot hjärsta i for gode. Det er gilt om god ved at jeg finner en av dødjande sjuka, som det røyner at lukka og halda livande så langt som den blir til. Er det noe som er noe helt annet med livet som ikke skal det har vi sagt at det er. Det kanskje vi nå leisen for som er man løtta. Men hva henter i hjärsta tøynen, og hva spurningar setter til god til deg selv. Da er det vært en møte som hese. Tøy at om teir som er sloppne fra overenskapen i heimen, vi til at her har finnet kunnleika om var han Herre og frelsare Jesus Kristus, at du vil ha fløkter inn i ham, og være vi underlåta, ta hitt sagna til heimen våre verre enn hitt fyrra. Til at her har vært bedre for teir, at her ikke hadde vært kunnige vi rettfyrra veien, enn at her var vårene kunnige vi ham, og så venda seg borster at fra hinnom heilige bøye som heimen var givet. Det er begyntes heimen etter noen sanna årtatsnum, hundur vender atter til spudgesuna, og tvien sig til å velta seg i skattene. Så her er det en det har sagt, at du har vent vi, at du lever av kristelig liv, men du har vært atter til å leve det av nødgjøn. Så er det som du etter til en egen spudge, og du er som en sig, vi får velta seg i skattene, og det er anstidslet. Det er anstidslet. Og jeg lyser nek versene i Jakobsbrevet om at vreien er nær, og med det som søvn som jeg har hørt, det skulle ikke få ham i et land, mer enn det kan. Så jeg kan ikke minne ilsene få en ekkur rettfinne til nekkur mann. Sjalt om at man hører nekkur søver som gjør en adlås til å være etter. Og hatt det støvn vi der i. Jeg har en sann nekkur søver som gjør meg glede. Og jeg skulle sette et punktum, se to et punktum, som til eisen i levende. Byrja om hver støv og henne kan være. Det kunne være en ekstra. Vi kunne være glede til jeg som sett hva det måtte være. Elsker jeg til? Men du kjenner det ikke alle vel. Men gjør jeg til? Innelig. Jeg vet noen hjerte. Og jeg vil lage meg løy nye for tikkum eisen. For alle timer som god leir en til. Og hatt det kristne liv. Gjør det til for neste ting. Kostet det til alt å velge fylgje Jesus. Etla. Er du setter vi værhalt bojande til tandem som en der kjemur, som en der kanskje klipper til. Heter det en idé? Jeg synes ikke at det så ser det så ut. Heter det en morgen?
Jeg er ikke veldig så visser om at alle har en dag, Martin. Det viser seg at livet nok så stort. Det er det som jeg finner litt. Og til man nekka vel, og vel man ikke svitsen om at Jesus er han som frelser og grøyer. Så til Paulus sier at han finner sin dag av dem, ja, så har vi eisen finner min dag av dem. Men det er så at han ikke skal ha vøvna seg selv, og så har vi heller ikke vøvna meg selv. Men Gud som bjergar, og han som bjergar, og han som framvis kan bjerga. Han kan nesten bjerga mitt liv. Til et av årene som jeg fikk da jeg var i Danmark, var hetta. Vi kunne lyse alt sånne fjørde, men det var ikke kallt. Jeg synes sånne 13, et annet døme, til flere andre dømer, her og i det vi tås om jeg og sånn og trus. At vi halda sier selv, vi halda dette lyftet til Gud som vi nå har gjørst. For at det venner, sånn og trus sida greiest. Og til jeg blivet her, og jeg fytler mot hjertet, at jeg har finnet en av tøybein nå. Og hvis jeg har hørt sendingene, i utvarslonen et eller annet, kurser noen YouTube, så vil jeg at min oppgave er rett nå at jeg har på, så at bøttene mine kunne høre, og alltid høre søvnene fra meg, om det blir teaching. Men at jeg også kan fortelle øtlen øren, at jeg kan halde meg hva jeg vilja, jeg lett ikke ut da. Jeg har vi en frelser. Jeg har vi en som er trygg for oss, som er sanner. Jeg har smakket og ser hans håndtakraft. Hvor så ofte han gjør løyve? Hva evne skulle de tidje fram for jeg støyde øtlene? Det er alt blir til. Eit av dem latta seg retta til de kunne ikke avnått det så søvn om alles. De kunne fære tåsa vi henne. Det gjør de omkring resten av vikskiften, og takk og lov for det. Og så nesten virkar alt etter Guds vilja i løyven til okken. Han er sanner, og om han er sanner, herja var. Herja var. Hei du andre Guds vilja, hva er du bensje fire? Åpna muntøynt, for det var årene du skal sia. Fær ut i middelen følge, og gjør vel. Søk herren av den hjertetøyen og geng av møte, eller kyrkja, eller hva forstøv til du er havna og røy. Finn er stær du kan stærka kålen og bøttentøyene. Hva ligger etter som arveren til alt for hitje etter tusen ligger etter. Men det var alt det du skriver til bøttentøyene. Alt det som skal ligge etter, så det er alltid vita at han er eneste jeg finner ikke. At det skal kosta dem og alt til det som skal til. Einar for førde til Jesus og det spurt om i ødelen overstemme, kapitel 13 i Lukas, vi finner det her, om hva rettvis i Guds vær. Men om sama leite, vers 1, våre her nær til kjastater, som søtte honom fra heimen Galileen, som Pilatus hei blant av lovet av saman vi offrent her. Og han sverda jo seg litt her, halda tid, at hese Galileengane var større syndere enn atler ære Galileengare, er til at her har vært fire Jesu? Nei, sier Tikkun. Men om til ikke venda om, ta skulle til atler omkommast av samme hatt. Etter at her atjan, som tørne i siloan datt om man iver, og vær at bæna. Halda tid at her var sekare enn alt hitt følge som bor i Jerusalem? Nei, sier Tikkun. Men om til ikke venda om, ta skulle til atler omkommast av samme hatt. Det var Jesus selv som tøkte sednadøm som var en henting, da tørne datt nye. Det fyrir å være menneskelig avgjør, en avdikt, et avlete, en synd, og han drep etter følge. Det er samme som drep Jesus. Det er sånn, hva er det som ikke regerer? De her er noen troblegger, blandet blåtare, vi offret det vil djeva ferien i himmelen. Og åttan er færre trøsta veien, og trøsta der ein og ein som en gauer pastor sikkert har gjørst. Så sier han, nei, vente vi, for hette ikke skal hende til kom. Sagna hendingen er til vildarlig, hun hendte bare at jeg tørnde et nyer i vratsjan til vildarlig folk. Og samme hatt avverant her, vente vi, han sier jeg vente vi, ta skoletid atler, ja, men, nei, jeg sier til men om tid ikke vente om, ta skoletid atler omkommas av samme hatt. Gala som ente var det en nabor som ene fortøk i Sottmallan her, loven der vi til Tutsjibøyene. Da hadde vært drie av en og tarv vogne. Og i hese hendingene så døye Ussa. Han var skått ned. Det var Guds kraft. Det gjør de møter, lovgods. Det åtte jeg vært båre av Polmo, men det var ikke gjørst. Selv om Davids folk og alt folk ikke sang og dansa framfyrir, så var det en rævlig hending da hese med døye. En som kanskje ville velbæra. Han ville ikke slutt dette. Han rørte vi her som Guds trona satt. Ja, det er ikke helt året at jeg rett med. Her som dørd Guds vær. Her Guds nærværa vær. Her som loven satt.
og han døde. Ja, men vi er ikke testamentet. Det er ikke så som mer. Spyr Peter, hva har du akkurat lyst til? Hva hendte ta i mævren og konen stod fremme for hånden og hadde sagt hvordan jeg var gaver til det gyve samkomne. Ta det lov. Ta det sønt hun avsatt og ta bæg i døye og ble gjerne jeg. Var det Ananias Safira, kan jeg ha stedfest navnet? Ananias Safira. Atter, etter togjen til okkom. Kan Herren teka okkom vegna synd til liv okkara? Du sier du vent vi, hev du vent vi? Hvor ofte har du sagt dette? Hvis du sier du vil leva for Kristus, kjørst du til, så vil ikke negge at det kostet deg alt. Bare etter dette gav Jesus okkom lykkelse. At det er sin vedlegg om enden. Så hvis ikke vi kommer til enden, er det sånn jeg vet. Men dette lykkelse om fikotræet, som er sett nere i vingar hans, vers 6. Og han kom og leide etter frukta til fanonga, var som fikotræet. Det var sånn løye. Han sier til vingarsmannen, så nå har vi jo 3 år kommet og leide etter frukt av hans som fikotræet. Vi har vanka funnet. Høgta opp. Hvor skal det arma gjøre det ut av træet? Men han sværer og sier vi han, Herre, lät han standa enn hett året til jeg får i griv utan om det og te at han. Hver veit om det at ha ikke fer å bære frukt i kommande tog. Men vær det ikke så, så kanst du ta høgga te opp. Og hatt det var læran om rattvisgods. Og her er du for å få en egen grive rundt om det her og få det te. Få allt nere i middelen, så sånn at røttene får allt som skal til for å vekse vel. Så sånn at frukten kan komme av greinene. Og nå er det en elev, og her du skal fære herfra fruktgjevende. Ikke nækka som er gønt eller fjallt. Eller hette blir bare en ombering. Nå har vi vært elevene, nå har vi gjort det som er skulde. Har du gjort nækka som helst? Har du bygget 4 neofrelser sal? Har du lagt et liv 9 for henne av frelseren, så sånn at ånden suttje eisene til? Har du givet honom alt som du eier, alt som du dør, alt som du verklegger, alt som du kallar nækka av virret, du legger deg framfor han og sier, herregud, jeg har ikke vært han. Det er Kristus som skal ha alt. Og hatt det kristna liv. Hatt det kristna liv. Og kommer frukta til her, så blir det verand. Kommer det ikke frukta til her, så sier jeg, halt det borste fra tornen. Han sier etter ikke å få akra arvande sjuko som mange forklaring hever. Eller akra helt annet bort. Eller ferast ut i heimene og være overvart. Eller møte akra du ikke skal møte. Rakna vi. La være sig at vi er verkjen, så ikke er verkjen. Bådskapen han er samler. Han er veldig samler. Om Jesus Kristus. Og alt det som han gjør i livet akkurat. Herren han er han han elskar. Åpenbaringen kapitel 3 sier oss vel. Vi kommer til å lese en vers, men for å lese det. Her vi til atterstender om hva Herren god gjør i for følelsesønn. Alle tar som vi elsker tar røvsie og eie. Vær til ahover og vendom. Å være røvsaur eier parstrat. Hva sier Jakobs brevet? At det her tøylige, øyelig greit. Den einfalde, greie, kristne, tilbygende bådskapen. Han er hessen. En rein og løydaleis godstørskan for god til ferien under hetta. Hendan er rein, hendan er løydaleis. At vidja ferieis og ønsker det trångt herre, og at være seg selv og avspiltan av heimen. Så hver er min oppgave, den tøyen som jeg har finnet? Etter Herrens vilja, så er det å renne fram. Vi alle kraftene som han nu gjør. Det er å fære fram og fortelle øren om Jesus, og ikke holde atter. Hvor er døren ikke kommet iver okken øll som her sida, og okkara lytla hjärsta og støv og liv med sida i. Peter han enda vi her som versen, og han sier, ikke dralar Herren vi 4-8, såle som sommer halda til for en drala, men heldur er han lenk med å gjøre vi tikkum, er at han ikke vil at nækka skal glætast, men at alle skulle komme til omvendingar.
Men Herrens dagar skal komma en så tjauer, og ta skulle himlarna geng under vid miklondone, og elde skal komma i frumevne, og de skulle skilja sunter, og gjøren og alt det versk som har hendt i og skulle brenna opp. Så det kommer en dømande større dagar, og han en av stedet seg for framman. Men til at han ikke kommet, Guds lengmøyhet. Til at han skal tål vid okkom, til at han rettvise hever mekt og kvært gått til alt det som liv et liv og i avrettvise. Jeg har finnet fram i kjærlighet å fortelle dette. Og jeg gjør alle sender jeg kan for egen for en som vil lusta. Eisen timer som ledger av, timer som vil verande i hånden, de som får bo rundt om alt landet, til hundratals skrifter som ferner ut alle stendes. Det mest til jobb og til lattast. Man jo sin draverskar. Det som avvarskar mest på henne er misjonen, som sin detaljerna aller helst det hele varen som tætje. Men kvært leiklodren for framman, utan å be om mina grøying, om mina varvasken. At du var suttja at vi til ofullkomna som møttløy nå vi en ofullkomna likande som vi finner gjerne for verda sjuka, at det blir til at vi kan bruke henne for å vise Kristus og større han Det bådskapen. Nå får jeg lese enda vi en mølega at sette noen spurningar som vi kan svære hvis det tydelig til. Det synder at vi. Og jeg stekker eisen en løtt at han var. Men jeg glad for tikkun, jeg glad for stande her for tikkun, Gud var signet tikkun. Jeg nekka lesa, jeg nekka drøy ikke nåt, så ser det ofta. Men kvært, Gud kavur. Han han fantastisk. Han underfullur. Og hver djever alle gleina, så vi kunne renna fram. Hver av kunne hikke til Paulus og føle at jeg kanskje ikke standa stille meg at jeg vet om hva Paulus gjør. Så la han renne meg rundt av Guds nøye. Måtte det hele fram og god til det. Måtte jeg finne nekva her fram med bøtten til jeg yngst. Jeg har en underfull kone som elsker alt. Og hva til nekva ferden og i ødlom høvelig slæ her Guds hånd til det virka. Og i ødlom hesen som hent. Og jeg tar ikke ånge ære for nekka tog som hent. Men understryk at det er for rett. Jeg tar ikke ånge ære for nekka som hent. Så nekv og metallig vekkert hent om alt landet er så syste det av meg. Lykke så gjerne byrja i nekva hent, men så syste det av vi helt sier. Og hva kan man annet enn takka god og prysa hon? Gjev hon ære for alt det som hent som lykke akkurat. Så her god vi prysa til her, og vi kommer til vi takkar deg for verset, vi takkar deg for frelsen. Vi takkar deg for at vi trygg kunne takke møtisen her og livet her. Og tar vi tås om omvending og nytteløyv og kristne gjerningar og heva av kristne badnadløyv, at jeg skal suttjast til okkur. Jeg vet jeg har en største fellesskap som sammenhender i heilandanda, som innsigle om denne verklagen som til først fram Jesus, framafyr alle måtte og affæren i himmelen. At vi omkom skulle stora fyre, men vi i ødlom skulle hava glede og metallige stora. Ja, dørda røyka, dørda bæra, dørda røyka, glede som ber okkur fram. La signa til resten av sitt liv og alle hamstanda fire og tamala som kommet nesten. Vi gjør det her, vi gjør det tilbjørn og prøys. Og Jesu dyrer bare navnet. Jesu dyrer bare navnet. Amen. Amen. Og hva gjør det Habakkuk? Han fører på kletten. Han skriver i alt nye som han skulle sitte. Han fikk det videre fra Gud. Vi tåler alt som lova, det kommer til henta. Det stender at de som har trygg på alle, de skulle sitte. Om det spurningar, så det nå. Så gjør jeg det bare vel. Så kan vi godt svære. Ja, det kanskje sånn fra skjønner, det var ikke, men hvordan, jeg husker i forhold til høyvetjaller, jeg husker vattnet, jeg husker gående, det er rørende. Hvordan hjelper man seg til det, tilbake og nærmere, og du faen. Ja. Nu får jeg vinne til ringasevne. Ja, til det verkaste. Og til det større. Jeg slapper av vidta i hele og født. Jeg slapper av fysa av være pape. Og lett seg til å sove, det er det troplastene. Jeg må sove om dagen. Vi tog som Jesus eisne. At nå i imskan alter. Det vet alt. Men det rimes hvordan det skiljer det. Det kan være trobult også over kone, men det er gjerne deila. Hette er løyve. Og kan jeg ha sorg og sagt, kan jeg? Ikke det sjånva. Kan det vi bjåa? Men det færre fra mine kone og bløtten. Det største, det aller beste.
Allt som hänt så 6 år ni kände komma med. Allt, huset, hemmen. Fyrtväcklan. Allt det imiska som hänt i den här sambanden som är en sittning. Allt som eiter mot dagliga liv. Hej finns det till att gamla. Och nu gör allt kan vi komma för en liv i tøy. Och vi rör isolera oss mest. Det blir nog sitta till, att lova den. Att loppa på katten med för att möta upp på allt det här. Jag säger inte nej. Och så släppte vi sig alltid att vi största Jesus. Så vi köpte det där. Och det stod så att läsa som jag har sagt om det trycker vi inte, men det blir nog för det här. Kan mest till det. Det är färdig att köpa texten och finna steg enka. Men det verkar det här med att komma på. Det är det bästa. Jag är väldigt glad för tydligen jag fick. Jag är mättade glad. Det är jag. Jag blir god om det kommer att tydligen. Tusen för alla bönerna.